Stony Point, tofot, for meg helt avgjørende til nesten all jakt jeg driver med nå. Jeg skyter nesten ikke et dyr lenger uten tofoten. Selv om de som en veldig god skytter, vil da også skyte bedre med en tofot på. Skal vise dere nå hva som genialt med den tofoten her, i forhold til andre tofoter som jeg har vært borte. Den festes på det gamle reimfestet, så for de som har en blaser eller en søver med frontmontert reimfeste, så må det monteres på et vanlig standard reimfeste på vanlig plass for å få brukt den. Vi har deler følge med i pakka, ligger her, en del sånne små duppeditter. Festes på den måten her at vi har den blanke med gjenger på her, den setter vi utenpå det gamle reimfestet. Den det gjennomgående høl på, så da tar vi den metallsplinten og setter da gjennom hølet her. Så tar vi den største svarte dingsen, den det da gjenger på, så den skrur vi da utenpå den blanke her. Bare se om vi treffer riktig, der. Skrur vi bare en, jeg har sintstokk, så da skrur jeg bare opp mot den. For de som har trestokk og ikke vil lage merker i stokken, så det en sånn pakning her, den har jeg droppet. Der, nå det da et nytt reimfeste som følger med, så vi får brukt reima som før. Så det skrur vi inn i et av de to små høla som i den svarte klumpen. Så tar vi den versle settskruen her, den skal da inn i det andre versle hølet for å stoppe at den splinten detter utatt, så da det med en umbrako-nøkkel her, så vi får skrudd dette inn. Den vil da låse dette her, så for å få dette opp igjen da, så trenger du umbrako-nøkkelen for å ta opp igjen den settskruen. Da har vi tre deler som ligger att her fra pakka, som jeg aldri har hatt noe bruk for, så det alltid noen som klør seg litt i huet og lurer på hva de delene skal til, men jeg har da som sagt ikke brukt dem til ennå. Da har vi børsa som før med monteringen til tofoten her. Sånn. Det betyr at børsa helt lik som før når du ikke skal ha tofot på. Men velger du å ha tofot, så det geniale her at for å feste denne på børsa nå, så det bare å klikke på festet der, så har du tofot som sitter på børsa. Skal du ha den av igjen, napper du den bare ta rett ut. Så det klikkhuler, klikk på, av. Det gjør at du kan selv bestemme deg på et tidel sekund om du skal ha bruk for tofoten, eller om du ikke skal ha bruk for tofoten. Da kan vi også, en annen ting som fint med det her, at du kan snurre den rundt 360 grader rundt på selve festet. Det betyr at hvis det da dukker opp en rev, for eksempel hvis det redder ut etter, så det flere ganger du kan vri børsa bare til siden der du sitter, uten at du behøver å flytte opp og finne en ny posisjon for å få den inn i kikkerten. Du vil også uansett så vil du kunne få feste for beina, i og med at dette her kan snurres rundt uavhengig av børsa. En fastmontert tofot, en vanlig tofot, vil jo sitte sånn, og hvis du da sitter i hellende terreng, så vil du havne sånn. Mens her sånn, så kan du bare snurre beina til å finne feste der, på noen steiner. Du vil alltid finne feste i en rask situasjon også. Her som jeg sitter nå på den stubben her, så blir jo disse beina litt for korte. Da det bare å nappe den av, skruer vi på selve beina, en kvart omdrening, så kan du justere lengden til den lengden du vil ha. Makslengden har vi ut her, så dette vil fungere til alle typer sittende skyting, både om du sitter på bakken, på en stubbe, på en stolsekk, knestående, alle typer snødybder. Under her det også ispigger hvis du sitter på is eller hard pløye, noe glatt underlag, så kan du dra av den og få en ispigg som finner feste under. Så hvis vi da skal sette den opp til å få riktig her sånn, så kan kanskje dette være greit. Der. Det bare klikken oppi. Og så har vi en veldig god skytestilling her. Så vil du også kunne ha en slags liten buggefunksjon i selve gummin her, opp og ned, så det veldig anvendelig i kjappe situasjoner som for de på lokkjakt på rev. Da reven kommer og du har kort tid på deg, og du må flytte rundt og finne en ny posisjon, og vi kan bare bøye til for å få reven inn i sikte. Så en genial tofot som jeg aldri klarer meg uten på jakta. Da har vi da Stony Point til liggende skyting.
Den jo da selvfølgelig da ikke like lang som den til sittende. Her har vi makslengden. Det som så fint med systemet her da, at det, for de som da har en sittende modell, så det jo samme feste som gjelder for samme tofot da. Så en dag du da skal på reinsjakt for eksempel, så tar du med deg denne her i lomma. Den veger jo ingenting heller, det jo veldig lette tofoter i forhold til noe som i metall. Så da har du den, kan du ha den faktisk i jaktlomma. Har du en plass der du da vil passe seg å skyte liggende på reinsjakta, så det bare å klikke på den på det samme feste som du brukte tidligere. Du litt sent på, for eksempel på hjortejakt, noen plasser vil det være mulig å skyte fra langt hold, der du legger deg på en steinhylle. En annen plass passer det bedre på en myr å sitte med den sittende, så da kan du bare veksle imellom hvilke tofot du vil bruke. Kan du også ha feste på flere børser, så det, noen jo veldig glad i våpen og har et våpen til hver jaktform de driver med omtrent. Da kan du ha feste på de ulike børsene, klikke på tofoten på den børsen du skal bruke til den enkelte dagen. Så et genialt system.